Jeg ser ikke så veldig bra når jeg står nedfor her nå. Velkommen tilbake til min kanal, mitt navn Norevin. Og i dag er vi tilbake på Zoon, som dere sikkert ser. Vi er tilbake her på Nille Basmin. Og i dag så har jeg tenkt at jeg skal ta og vise dere på hvordan jeg bygger hus i Minecraft, eller på Zoon i hvert fall. For at hus er noe jeg personlig har sletet en del med før. Jeg vet det er veldig mange av dere som er ganske interessert i bygging, som vil finne dette interessant. Og da tenkte jeg at jeg skal vise dere det på hvordan, hva mine triks er for å da rett og slett bygge taket på huset mitt. Så jeg har jo tatt og bygget det huset her nå, lagt på ruta, da lagt på litt detaljer oppe her, vi mangler taket, veldig fint oppgang her nå. Inn hit, og her blir det interiør, kjempebra, kjempefint. Og jeg gleder meg til huset her er ferdig etter denne episoden her. Men, yes, taket. Vi skal kjøpe med taket her nå. Vi trenger en del cobblestone. Vi gjør det. Litt cobblestone stairs, først og fremst. Skal vi se her nå. Jeg tenker at jeg skal lage meg litt mer, for jeg tenker at jeg må ha i hvert fall to stacks. Jeg trenger også sikkert to stacks med cobblestone. Og så, Hva mer jeg trenger, tror jeg? Jeg har cobblestone. Jeg trenger spruce. Det gjør jeg. Hvertfall stairs. Det var mulig alt sammen, så skal jeg gjøre dem her opp til stairs. Der. Og så, men først skal jeg ta for meg taket. Det skal jeg gjøre. Alright, så det i alle fall jeg begynner med, det er at jeg starter her. Og siden at den her skal en ut, den skal ut sånn her. Den skal faktisk ta og så, skal vi se hvordan blir det. Det blir sånn, vet du. Den skal ta og fortsette hele veien. Så må jeg bare legge en ut, og det er for at hvis jeg har den her, så ser det ganske flatt ut. Selvfølgelig datter den ned. Ok, jeg skal ta og vise deg et litt eksempel på hva jeg mener. Skal vi se her nå. Nå tar jeg og bare blokker meg oppover, veldig enkelt. Og her har jeg en ut, og her liksom som er ut av bygninga. Og her har jeg den som går rett over. Så hvis du ikke ser her nå, hvis du ikke ser her, så ser det der mye bedre ut enn at jeg skal bygge det sånn som det der. For det der, altså, har du sett noen hus som er sånn der? Ja, da vet jeg hvilket land eller hvilken verdensdel du har kommet til. Eller hvilken drømmeland du har kommet til. Men uansett, det er sånn jeg skal bygge det. Det er sånn du får en skikkelig fin, detaljert look på huset. Nå følte jeg meg som sånn vloggerjente-ish. Sånn fin look på huset, nei, fin look på make-upen, eller shadowen, eller hva det enn kalles. Nei, jeg er så dårlig sminket at det er bare helt utrolig. Ok, men yes, sånn. Og så skal en opp. Vi fortsetter. Dere ser litt på teknikken på hvordan jeg gjør det her nå. Og det her er på grunn av at det skal komme en veldig sånn fin sånn, hva heter det? En sånn fin sånn, litt sånn runding. Ja, veldig, veldig dårlig forklart, det vet jeg. Men, you guys will understand very soon. Very, very soon. Ok, sånn. Der, 1, 2, 3, 4, den opp sånn. Og så må jeg gjøre akkurat det samme på andre siden. Begynn herifra. Ja, nå selvfølgelig plasset er feil. Men jeg begynner ut herifra, og så bare bygger jeg meg oppover. Enkelt og greit, som dere sikkert ser. Enkelt og greit. Opp, der, og der. Ok, og sånn, da får du i alle fall den her fine toppen. Ja, veldig fin topp. Toppers. Toppers, vet du. Veldig bra ordspill, Fredrik. Ok, så blir det å gjøre det akkurat det samme på andre siden, siden det her må jo være symmetrisk. Hvis det her ikke er symmetrisk, så ser det jo helt tåpelig ut, rett og slett. Nå skal jeg ta og fylle inn med spruce wood planks her. Jeg skal ta og legge inn et vindu her etterpå. Skal jeg ta og se, men jeg vil bare vise dere på hvordan det blir. Hvordan det blir skjenes ut. Før jeg går over til det. Mye mer spruce wood skjer her. Mye mer spruce wood. Jeg trodde jeg hadde masse spruce wood, men jeg har brukt opp absolutt alt sammen på den andre greien. Så ja. Det blir jo litt artig. For nå, vet du, nå har vi laget et veldig, veldig fint hus. Jeg skal bare gå og dra hjem, og så skal jeg legge meg og søv. Men i alle fall, vi har laget et veldig fint hus nå. Det har et veldig, veldig fint tak. Men det ser fortsatt. Det ser veldig plain. Det ser ikke veldig plaint ut. Altså taket, det ser veldig sånn flatt ut. Det er ikke noe sånn, det ser veldig flatt, det ser veldig kjedelig ut. Så vi må ta og pimpe opp med i alle fall et vindu, sånn at vi kan se ut når vi er i etasjen på loftet.
Men som det ikke skulle skje, som sagt, så ser det ganske flatt ut. Og sånn look vil jeg ikke ha det. Jeg kan selvfølgelig ta opp en lys her, sånn et litt lys her, og på den siden. Men vi får se. Jeg har masse ideer på hvordan jeg bygger hus nå for tiden. Det er bare, det er liksom, det er dere som ser på videoene, det er dere som kommenterer, dere som er så fantastisk, og liksom støtter meg på absolutt alle mulige måter, som egentlig gir meg så mye inspirasjon til å lage, husene. Men yes, som sagt, vi skal da lage, skal vi se da, hva trenger vi? Vi trenger en del til også, vi trenger spruce wood, det er det jeg trenger liksom. Det er det jeg trenger. Ja, ta den her også, gjør vi. Sånn. Ok, da nok. For her skal det bli et vindu. Jeg skal også ta og gjøre taket ujevnt, for nå er det ganske flatt. Og det kommer til å se ganske flatt ut også. Derfor må jeg gjøre det ganske ujevnt. Så det jeg kommer til det etterpå. Det gjør jeg. Dere får se. Det er bare å glede dere. Ok. Der jeg får komme ut. Det var feil. Det skal være en stair. Der. Og så må jeg finne hvor... hvor blir det her nå? 1, 2, 3, det her er midtpunktet. Blir det, er det her? Det blir, her kanskje blir det. 1, 2, 3, og der. Hvor på den planken, eller loggen ble det kanskje? På den loggen. Der, så skal jeg komme mer ut. Komme mer opp. Sånn. Kanskje det her blir, jeg tror kanskje jeg må ta den litt lengre ut. Jeg tror ikke jeg må ta akkurat sånn som jeg ville ha den her nå, vi får se. Kanskje jeg må ta flytten igjen lengre ut. Den ser veldig liten ut nå altså, vent da, klarer å hoppe her? Nei, det gjør jeg ikke. Ja, den blir rett og slett for, Veat. Vet du, jeg har jo ingen annen spørsmål som forklarer det heller. Det er jo helt katastrofe, for jeg har jo null annet som kan forklare det. Så jeg må starte herifra i alle fall. Der må jeg starte fra. Så må jeg... Så tar jeg vekk den der, og får ut... Kom igjen da. Hvis jeg klarer å hoppe opp her, jeg klarer jo ikke det heller, vet du. Nå skulle jeg ha jump boost. Jump boost har vært veldig greit. Også kreativ. Altså, jeg kan jo flytte i Minecraft, men det kan jeg jo ikke. Jeg får ikke på single... Eller på modusen her. Så da er det bare å komme seg opp. Ta med seg det som er nødvendig å ha med seg, og så kjører vi bare. Ja, det her nå sier meg kan ta litt tid. Det er bare noe som sier meg bare, Fredrik, det er sånn å ta tid. Jeg bare... Ja. Men, da... Jeg vet tilbake opp her. Det var... Den så rett og slett... Det var veldig V-forma. Og det er det som er veldig glad i. Det så som en V. Og en V er ikke veldig glad i, i hvert fall ikke når jeg bygger hus. Men, det er her jeg skal starte med. Der, vi kjører opp, samtidig som vi kjører her også. Der. Og da. Nå skal det se bra ut. Nå har jeg store forhåpninger. At det her skal se bra ut. Sånn. Der har vi dørset her. Nå ser det litt mer som en sånn. Gule, men jeg aner ikke hva som forklarer det. Herre Jesus. Jeg har jo ingen annen som forklarer det, jo. Ok, men da. Har vi ordnet det, så det er jo toppers. Hørte dere denne? Toppers? Ja, det var ikke så veldig bra. Ok, så vi skal komme oss opp. Vi skal komme oss over her. Hvor det er i midten, som er våre der. Samtidig som vi skal ta og breake opp den. Det blir riktig, det blir det. Ja, veldig bra. Vi må ta vekk alle mer i alle fall. Sånn. 1 og 2. Og så som du sikkert kan se her nå, så tar jeg bare å ødelegge opp her. Nå skal jeg ta og fylle igjen. Nå viser jeg ikke bare veldig, veldig enkelt og greit her på hvordan jeg gjør det. Når jeg bare skal ta og tette den, alt sånn med den her. Det som er litt sånn, det jeg ikke får gjort noe med. Skal vi se, nå gjør jeg noe alt helt feil her nå. Sånn, der, det er som det. Og det som er at jeg får ikke til å ha gjort noe med den der. Tar vekk den her, nå, det funker faktisk. Jeg kan gjøre sånn her. Skal vi se, får jeg til å gjøre det på andre steder kanskje. Ok, jeg har gjort sånn her, ok. Ja, men det er jo bra, det er veldig bra. Jeg tar den litt for høy da. Med andre ord. Åh, herregud.
Men da har jeg i hvert fall laget en, et vindu her, som jeg skal ta og fylle inn nå. Hvor det blir en del, ja, en del kule mønstre og mønstre ting, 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 ting. Altså, jeg føler at jeg har veldig lite å forklare, altså. Jeg føler at jeg er veldig, veldig, veldig dårlig til å forklare ting. Det merker jeg nå. Jeg føler at jeg er superdårlig til å forklare ting. Ok, sånn, der, jeg tror ikke jeg skal, det jeg kan ta oss gjøre, at jeg kan gjøre sånn, hvor jeg kan ta, den der funker egentlig ganske greit, hvor her skal jeg ha, der, og da har jeg vel egentlig gjort ferdig det vinduet der, sånn det sikkert kan skje. Men jeg ble helt fornøyd at det var, jeg tror kanskje jeg må stairs der i stedet for. Stairs tror jeg passer bedre der enn bare en vanlig blokk. Skal vi se her da. Hvis jeg tar vekk dem der og heller putter stairsen her, så får jeg litt mer detaljer. Da, det ser i alle fall noenlunde bedre ut. Så jeg som ikke klarer å hoppe i Minecraft, det er jo helt... Det er hysterisk, ass. Men, ja, det så i alle fall en smule bedre ut. Det gjorde det. Det gjorde det, så absolutt. Men da ser du ikke i alle fall hvordan jeg har laget huset. Det ble jo egentlig ganske stort og ganske kult hus, det må jeg egentlig si. Bakdelen er nok ferdig, den skal gjøre offcam etter jeg er ferdig på sofaen her. Og nå skal jeg gå over til å gjøre taket her litt ujevn, for det er fortsatt ganske flatt. Det er ganske, ja, det er ganske flatt, og jeg vil ha det litt mer røft. Det må være litt sånn... Jeg vet ikke hvordan jeg skal forklare det engang. Så vanskelig er det. Ja. Jeg har ingen annen spørsmål om jeg skal forklare det. Men... Jeg skal vise dere i hvert fall hva jeg mener. Fordi at det er veldig mye stairs og ting og tang her. Jeg skal i hvert fall komme litt lenger opp og vise dere. Skal vi se her nå, hvis jeg tar vekk den her nå. Nå vet jeg om jeg har hatt med slabs. Veldig bra å ta med det. Den kan være der. Og så i hvert fall tar jeg stair her. Wooden slab skal oppi der. Altså, jeg har ikke noe mønster på det her. Jeg følger ikke noe spesielt... noe spesielt mønster på det. Jeg bare tar bare og bygger litt fritt. Sånn som jeg ville gjort det. Men der, ja. Det kan være at det skjer ganske flott ut enkelte greier her nå. Men da får det bare være det. Der. Og så... Her må jeg ha cobblestone. Datte selvfølgelig ned der, det gjorde jeg. Når jeg skal cobblestone, så skal jeg slab på toppen her. Så ser vi litt på taket. Så ser dere at det er litt sånn røft, røffet. Røft, det er litt røft. Det ser ikke helt sånn, sånn simpelt ut sånn der. Det ser litt sånn, litt mer ujevnt. Så det er egentlig sånn jeg ønsker å ha det. Jeg synes det er sånn det ser kult ut. Men det er liksom, jeg er litt så usikker, for det ser ikke så veldig bra. Det ser ikke så veldig bra når jeg står nede for her nå. Jeg klarer ikke å hoppe i Minecraft, det er dårlige greier der, altså, det her er dårlige greier, herre Jesus. Åh, herregud, Fredrik, sier jeg bare, herregud. Jeg skal bare komme opp i treet her, egentlig, skal ikke gjøre noe mer. Det skjer jo at det er litt løft, den er litt svær, jeg må kutte ned, og så må jeg kutte ned den der litt ennå. Så det er sånn jeg må gjøre det, så, ja. Men uansett, jeg har bygd mitt hus i Minecraft, det har jeg før nå, det kommer flere hus bortover her, og bortover der, og overalt her, egentlig. Det kjente å bli veldig stort, kjente å bli veldig kult, det kjente ikke noe hus blir der etterhvert, og ja, men det blir veldig bra. Så skal jeg ta og repetere det der, på andre siden ute der, og ta den andre siden etter off-camera nå. Så da må jeg si tusen takk for denne episoden her, jeg håper virkelig at du likte den, så ta gjerne og så legge en, like, legge en kommentar, tjene og så abonner. Det var superkult, så må jeg huske å ta og følge meg på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. De finner også linker i beskrivelsen, samt på, skjermen akkurat nå. Så får du ha en riktig fin lørdag videre. Det er en veldig, veldig fin lørdag. Veldig, veldig godt vær i alle fall her i Trondheim. Så snakkes vi i morgen med en ny video, ok? Ha det bra!